er på vei til Sverige for å handle inn et par ting til Halloweenfesten. Blant annet må vi ha litt drikke. Og så skal vi ha et par ting til maten og sånne ting. Og da fant vi ut at det var like greit å dra til Sverige egentlig. Vi får ting billigere der. Så da gjør vi det, og så skal vi møte Kine til lunsj klokka ett, så vi skal være tilbake til det. Og så er det da hjem, ordne og styre litt der, filme litt, og så er det til det i kveld for å hjelpe til å pynte til Halloweenfesten. For det er litt, vi kan ikke, det er tross alt vår fest som vi har på en måte fått han til å ha hos seg, så da må vi nesten hjelpe til å pynte opp. Det er liksom det minste vi kan gjøre, for å si det sånn. Plus at jeg tror han lager veldig god middag til oss i dag. Ja, jeg så noen Snapchat av noen lammelårgreier, så ja takk. Ja, det blir ikke vondt. Nei, så det gleder vi oss til. Vi fikk ikke filma noe inn på senteret, for de spiller så høy musikk, så det blir bare litt for copyright-trua til at vi gadd å ta sjansen på det, men vi kommer til å filme en innkjøpsvideo med det vi kjøpte. Altså nå sola skinner veldig, så dere ser meg kanskje ikke så veldig bra, men vi kommer til å filme en innkjøpsvideo i hvert fall. Altså jeg har vært ute i vinden. Vi fikk tak i en smink, eller sånn beauty advent kalender. Yay! Og vi har kjøpt fra Kix. Og den var faktisk ikke så dyr, den kostet 399, noe som ikke jeg synes var veldig ille egentlig. De hadde også en fra Klinik der som kostet 595, som det så ut som du fikk ganske mye bra i, men jeg og Guru valgte å ta den Kix i stedet. Fordi at vi har litt lyst til å kjøpe to stykker, sånn som vi hadde i fjor. Og da følte jeg liksom det at da, vi bør ikke ha to dyre, så hvis vi kan kjøpe en litt billigere igjen, så kanskje vi kan kjøpe en litt dyrere enn vi har litt lyst til å kjøpe den fra NYX. Den kostet 600 kroner, tror jeg. Så vi lurer på om vi skal kjøpe den, for at den hadde vært veldig spennende å ha. Så vi får se. Vi får se hva vi får tak i, for nå kan det hende det kan bli litt vanskelig å finne disse kalenderene som ikke er utsolgt. Ellers så kan det hende vi venter, og så kjøper vi en i London når vi er der. Jeg tror ikke jeg har lyst til å ha Tanya sin i år også. Jeg får se litt grann hvordan jeg føler det når jeg kommer ned dit. Eller når jeg kommer ned til, eller kommer til London. For det er der vi får kjøpt den. Tingen var at jeg synes han var veldig fin, og jeg elsker jo lipglossene hennes, og øynskyggen hennes er bra. Så det er ikke derfor nødvendigvis. Men det er bare en sånn 12 dager siden, så det kan jo hende vi slenger på den også. Herregud, hvem vet? Man vet aldri med meg og Guro. Ja, hva skal vi? Vi skal møte Kine. Og spise lunsj. Gøy. Jeg ser ingen. Vi er på julebutikkene og skal spise litt lunsj. Pia og jeg skal dele en søtpotetfry som er øvrig, og så har vi delt en sånn, ikke en pastaplate, hva heter det? Vaffel! Vaffelplate. Så nå er vi der med mat. Se hvem vi er sammen med. Kine skal spise en haug med salat og ost og smørbrød. Med en kyllingvegg. Å, fin da. Twirl. Jeg synes du sa squirrel. Squirrel. Det sier vi alltid når vi har på skole. Ekorn. Den var kjempefin og grå. Ja, var det. Spesielt på norsk med her, Mikael. It's so you. Den har vært veldig fin sånn julekjole da. Ja, men samtidig, jeg kommer til å fryse her. Ja, så, altså, uansett hvor vi skal være en grå, skal vi ha på ommen. Ja, men du kan jo ha på en svart bolero med lange armer da. Det kunne jeg. Boom! Jeg kan holde på så mye vil, for nå skal jeg ta det andre øyet. Det kommer inn i nesa mi! Det ser ut som jeg har vært i slagsmål! Ok, men jeg føler jo ikke at vi er helt ferdige. Du bør ha litt sånn akkurat i hårkanten, holdt jeg på å si. Over hele? Ja, altså, ikke kanskje over hele, men i hvert fall litt sånn der...
Sånn? Ja. Og da bør du ikke ha bare der du... Nå syns det på kamera hva du gjør, eller når du står og ja, skygger på? Ja, men nå... Jeg tenker at alt bør ikke liksom renne. For jeg har ikke lyst til å ha alt... Jeg har ikke lyst til å ha det i øyet. Men da bør du stoppe den som renner rett ved øyet ditt, da. Så vi bare... Nå lar jeg det her jobbe litt, og så ser vi hvordan det blir helt til slutt. Du kan jo legge noe rett under nesa, eller i munnviken, eller et eller annet, da. Ja, jeg har tenkt det, skjønner du. Nå drypper det i halsen. Pia storkoser seg med lammemiddag her. Dette er første gang jeg har spist lamm som det var grillet av kylling. Ja, men det var godt. Det var veldig godt. Tallerken min ser litt annerledes ut. Og tallerken til kjæresten har fått saus på. Så det er også fint. Han har lagd noe som ser ut som en veldig god saus. Jeg kan ikke uttale meg, for jeg har ikke smakt på den enda. Da sier vi natta! Natta! Jeg er på vei ut døra, det er derfor jeg har på meg skjerf. Det er ikke fordi det er kaldt her. Jeg skal til kjæresten og sove der i natt. Skal de på jobb tidlig i morgen, og så er det Halloween party! Yes! Yay. Vi har vært og pyntet hos han i dag, så vi kommer til å vise det, litt av det i vloggen i morgen i hvert fall. Jeg la ut noen snapper på Snapchat, men det var bare liksom sånn random... Ja. Små så... biter, så det, vi kan prøve å få et litt bedre over, eller filmer litt av det i morgen. Ja. Du kan kanskje prøve å gjøre det før du henter oss. Det kan jeg gjøre. Og så kommer vi til å vise frem kostymene til de som vil bli vist frem. Ja. Så, jepp, jepp. Da sier vi tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen. Natta! Natta!